Det er litt grov, ja. Men allikevel vi kan raske på den prosessen med å bruke en stavmikser på å kjøre litt. Sånn, så kjører vi liksom forsiktig, jobber litt, koser litt med marmeladen. Holder det der nå? Ja, det godkjent? Åh, det godt altså. Og det nøtter, jeg kjenner nøttesmaken. Druene selvfølgelig. Pære, eple, fiken. Så gleder jeg meg til å smake det til ost, da. Og så ikke minst til å servere Helene, Anders og Kjersti, for de skal selvfølgelig få. Skal vi sette lokka på søvnene her, barn? Ja, var det fint? Det skal vi. Det er helt sterile glass, da. Siden det er varm, så snur vi det. Ja. Jeg er også med på å sterilisere, og så skaper du vakuum i glasset. Du har en sånn liten drueglass på, eller? Ja, det var fint. Er liksom festen i gang allerede her, eller? Hallo! Skrevla går. Hører meg ikke. Her kommer jeg med drumarmeladen da, som dere har lagd, vet du. Og druene. Dere har liksom satt dere klart. Ja, vi er veldig klare nå. Ja. Det ser lekkert ut. Ja. Det er godt å ha naboer som har druer i hagen. Ja, den er god. Ja? Kjøttegod. Den passer veldig fint til osten da. Ja. Nei, den drumarmeladen funket som gjerne, den altså. Ja, den var god. Ja, synes det funket godt. Den blommengosten var bra. Here to join together this man and this woman in holy matrimony. Vi ser nærmere på historia til det unge parret, fram til alle som ville kunne feire kjærleiken og framtida med det britiske kongehuset. William og Kate, et kongelig bryllup, i kveld 22.05 på NRK 1. Den draps- og voldtektsdømte Viggo Kristiansen blir ikke løslatt. Det har Borgarting lagmannsrett bestemt, det får NRK opplyst. I flere uker har tre dommere i lagmannsrettene diskutert hva som taler for og mot en løslatelse. Velkommen til denne sendingen med Fredrik Solbu Gyllumstrø. Og med krimkommentator i NRK Olav Rønneberg, NRK får opplyst at Viggo Kristiansen ikke blir løslatt. Hvordan tolker du det? Det var nok den mest forventede avgjørelsen fra lagmannsretten her. Det var jo slik at Kristiansen selv ønsket å slippe ut av fengsel nå. Han fikk støtte av sine advokater som skrev en begjæring til lagmannsretten. Men da bakgrunnen i at gjenopptakelseskommisjonen jo har sagt at saken skal gjenopptas. Og hva som skjer videre med den saken er jo enda ikke avklart. Og da mente Kristiansen og hans forsvarere at han måtte løslates fra fengsel i mellomtiden. Det har nå lagmannsretten sagt nei til, etter det vi får opplyst, og dermed så blir han da foreløpig sittende ved Ila fengsel, og det var nok kanskje ikke så overraskende. Jussen i denne saken er jo komplisert, og det er tre prosesser som pågår samtidig. Kan du fortelle litt om det? Ja, nå pågår jo da for det første den løslatelsesprosessen, og jeg vil anta nå at Viggo Kristiansens forsvarere vil anke den avgjørelsen til høyesterett. Dette må om Kristiansen skal løslates nå eller ikke. Så er det samtidig da selve gjenopptagelsen. Der har jo påtalemyndigheten nå satt i gang noe ny etterforskning. Vi vet at politiet i Oslo gjør noen nye undersøkelser, noen nye avhør, og så skal saken sendes til statsadvokaten, videre til riksadvokaten, og det er jo riksadvokaten som skal avgjøre, og det er det viktigste spørsmålet i denne saken, om saken skal sendes til en ny rettsak, eller om man skal samtykke i en frifinnende dom, og Viggo Kristiansen dermed blir frifunnet. Det er den mest interessante avgjørelsen i hele dette sakskomplekset, og den får vi kanskje før sommeren, men mest sannsynlig ikke før til høsten. Saken ble flyttet fra statsadvokaten i Agder til Oslo. Hva er det som gjør at det skjer? Det var, slik vi forstår det, delvis etter ønske fra statsadvokaten i Agder selv. De sendte en innstilling til riksadvokaten og sa at de ønsket at noen skulle se på saken med
nye øyne, men slik jeg tolker det, så vil nok riksadvokaten uansett vurdert å flytte dette til et annet statsadvokatembede og til et annet politidistrikt, rett og slett for å få en ny gjennomgang av noen som ikke har vært borte I saken før. Denne saken har jo ligget I Agder, både hos politiet der og statsadvokaten I alle år, og de har jo argumentert ganske kraftig imot en gjenopptakelse, og hadde også ganske hard ordbruk I sitt tilsvar til gjenopptakelsesbegjæringen, og da det kanskje naturlig at noen andre I påtalemyndigheten ser på saken. Om man jo ikke blir løslatt slik vi får erfart, har vi fått noen meldinger om hvordan støttespillerne til Viggo Kristiansen reagerer på det? Ja, de har nok skuffet I dag, og det grunn til å tro som sagt at forsvarerne vil anke denne saken. Vi vet at faren han sto klar til å reiste fra Kristiansand til av fengsel I dag for å hente han. Men nå blir det ingenting av det. Nå kommer avgjørelsen fra Borgarting på mail til oss, og det bekreftes jo da det vi sier her, at lagmannsrettens flertall kommer til at Viggo Kristiansen skal få bli I fengsel. Skal vi bruke litt tid på å lese den avgjørelsen? Det ganske kort, det vi har fått tilsendt, og så kan vi kanskje komme litt flere detaljer. Kan gjøre det. Takk så langt, Olav Rødberg. For drøyt to måneder siden så bestemte gjenopptakelseskommisjonen seg for å se på Baneheia-saken på nytt. Det snart 21 år siden to små jenter ble funnet voldtatt og drept I et mye brukt friluftsområde utenfor Kristiansand. En varm maidag I år 2000 var de to venninnene, 10-åringen Lena og 8-åringen Stina Sofie, en tur oppe I Baneheia for å ta seg en kjapp dukkert. De kom ikke tilbake den kvelden. Den første natten så jeg for meg at en av de hadde brukt foten, og den andre prøvde å hjelpe, og så hadde jeg blitt trøtt og sovnet. Og jeg hadde jo håpet hele tiden, men så kom ut på lørdagen, så kom jo tanken, kan det være at ikke... Jeg får se Stine igjen. Store letemannskaper lette etter småjentene, og saken ble fulgt tett I media. Etter to dager ble det gjort funn. Jentene ble funnet under en furubusk, tildekket av kvister. Da kan jeg bekrefte at vi klokka 20.37 fikk melding om at to døde jenter funnet I Baneheia I Kristiansand. Historien om de to jentene rystet hele Norge. Men man hadde ikke noen gjerningsperson. Etterforskningen tok lang tid, og først 4 måneder etter at jentene ble funnet, ble 19-åringen Jan Helge Andersen og 21-åringen Viggo Kristiansen pågrepet og siktet. Andersen innrømmet det ene drapet og sa at bestekameraten utførte det andre. Det var Kristiansen som lokket jentene med spørsmål om de kunne hjelpe til med å finne en katt med kattunger, forklarte Andersen. Kristiansen ble dømt som initiativtager og hovedmann. Dommen fastslår at drapene ble begått for å skjule voldtekt. Kristiansen har aldri godtatt dommen og har hele tiden sagt at han uskyldig. Den første straffesaken ble anket helt til høyesterett. Kristiansen har prøvd å få gjenåpnet saken 7 ganger. Det var det mye omtalte DNA-beviset som ble avgjørende for gjenopptakelsen av Viggo Kristiansens sak. Flertallet I kommisjonen ventet at Kristiansen kunne blitt frifunnet dersom lagmannsretten I 2002 hadde vært kjent med de nye bevisene. DNA-funn I Baneheia-saken sensommeren 2000 banet vei for pågripelsen av Jan Helge Andersen og Viggo Kristiansen. Vanligvis jo sånn at en DNA, det et sikkert bevis I en sak. Men over 20 år senere mener flertallet I gjenopptakelseskommisjonen at DNA-beviset mot Viggo Kristiansen ikke holder. DNA-analysene, som viste 2 gjerningsmenn, tilbakevises fra eksperter I Norge og utlandet. Kommisjonen mener DNA-analyser fra 2010 svekker Jan Helge Andersens forklaring om hva som skjedde, og å anse som nye bevis. Hvis du da dømt på et DNA-bevis som ikke holder mål, ja, da sier det seg nesten selv at da må retten få lov til å ta stilling til resten av uttalsene for å kunne vurdere saken på nytt. Et bevis som fikk begrenset betydning I dommen var mobilbeviset for at Viggo Kristiansen ikke var på åstedet. De 2 meldingene som Viggo Kristiansen sender, som han sender selv, på det tidspunktet må han ha vært utenfor området.
eller mobiltelefonen vært utenfor drapsområdet? Altså, som jeg vittnet I rettssalen I dag, så det svært lite sannsynlig at SIM-kortet eller mobiltelefonen har befunnet seg på drapsstedet på det aktuelle tidspunktet. DNA-analysene trumfet mobilbeviset for 20 år siden, men nå mener gjenopptagelseskommisjonen at mobilbeviset vil få større betydning. Krimkommentator I NRK Olav Rønneberg, du har fått kjennelsen fra lagmannsretten. Hva sier den? Den sier jo da at et flertall på to dommere mener at Viggo Kristiansen må bli sittende I fengsel inntil riksadvokaten har avgjort hva som skal skje videre med denne gjenopptagelsen av saken. Et mindretall på en dommer mener at det ikke lenger var argumenter nok for å holde Viggo Kristiansen, og denne dommeren mente da at han måtte løslates. Det var en dissens blant lagmannsrettens tre dommere, altså to mot en, der to stemte for at han ikke skal løslates. Og hva mente flertallet, eller hva legger de I det? Ja, de legger til at og de legger vekt på at gjenopptagelseskommisjonen sa I sin avgjørelse at det også argumenter for at Viggo Kristiansen skyldig. Og det var jo, som vi vet, delt kommisjon som valgte å gjenoppta saken for en tid tilbake, og det også lagmannsretten I denne saken lagt vekt på. De sier at flertallet viser til at hensynet til samfunnsvernet også taler imot at Viggo Kristiansen skal løslates nå. De viser til at det foreligger en risiko for at Kristiansen vil foreta nye, alvorlige, straffbare handlinger dersom han løslates nå, sier flertallet. Utfallet overraskende? Jeg vil si at det ville vært mer overraskende dersom han hadde blitt løslatt nå. Fordi en gjenopptagelse ikke en frifinnelse. Det en mulighet til å prøve saken på nytt for nye dommere. Og det enda ikke avklart om riksadvokaten vil gå for en slik løsning. Og da blir Viggo Kristiansen sittende her da, på Ila fengsel som vi ser bilder av nå. Han har sittet her helt siden han ble pågrepet under etterforskningen av Baneheia-saken. Og da blir han etter alt å dømme. Sittende en stund til, men nå hører vi også advokat Arvid Sjødin si at han vil anke denne avgjørelsen til Høyesterett. Det heller ikke så overraskende, men om Høyesterett vil ta saken til behandling, jo et annet spørsmål. Takk så langt, Olav Rønneberg. Vi skal til Stavanger, reporter Marie Haaland. Du står sammen med Viggo. Vi skal til Stavanger litt senere. Olav Rønneberg, krimkommentator I NRK. Hva det som skjer videre I denne saken? Nå skal da denne prosessen tydeligvis ankes til Høyesterett, og så skal Høyesterett avvurdere om de skal ta den til behandling, og hvis de tar den til behandling, så det flere mulige utfall. Et av de at de sender den tilbake til lagmannsretten. Et annet utfall at ankeutvalget bestemmer at Høyesterett skal behandle saken selv. Jeg på stående fot ikke helt sikker på alle de mulige utgangene, men det jo bare krav om løslatelse. Det mest interessante som jeg var inne på jo om selve saken, rettssaken mot Viggo Kristiansen, om den skal til en ny behandling I lagmannsretten, det svaret får vi før sommeren, eller mest sannsynlig til høsten. Det det jo riksadvokaten som skal avgjøre. Og det jo det det knyttet størst spenning til. For det her jo en sak der jussen komplisert. Vi snakket om det for en liten stund siden. Det tre prosesser som pågår samtidig. Ja, og den tredje jo at Viggo Kristiansens forvaringstid nærmer seg slutten. Han har sittet I forvaring på Ila, som vi så bilder av her, helt siden dommen falt den gang. Og han har gjentatte ganger da, fått forlenget denne forvaringstiden, og nå løper forvaringstiden ut I september. Så innen september må påtalemyndigheten også bestemme om de da skal gå til retten og be om ny forvaring. Og der det jo juridisk upløyd mark, for kan de be om en ny forvaring når gjenopptakelsesspørsmålet ikke avgjort? Det noen faktorer her som man ikke har vært borte I tidligere, og som påtalemyndigheten I hovedsak må avgjøre. Ballen ligger nå hos påtalemyndigheten på disse viktigste prosessene. Takk så langt, Olav Rønneberg. Da skal vi til Stavanger og reporter Marie Haaland. Hvordan reagerer Viggo Kristiansens forsvarer Arvid Sjødin på beslutninga? Ja, Arvid Sjødin, hva kommentar har du til resultatet I dag? Det første kommentaren jeg har, det at denne ankes til Høyesterett. Det det første. Det andre jeg har, det at den avsagt under dissens. Der den ene lagmannen mener at Viggo Kristiansen skulle løslates, og at det ingen grunn til å holde han fengslet. Og så har han da flertallet I denne avgjørelsen, som da bygger på en kriminalomsorgsrapport fra 16.2, altså to dager før gjenåpningen, som bygger da på at Viggo Kristiansen en drapsmann, at han har gjort det som det bygges på I dommen, og at han da utgjør en sikkerhetsrisiko.
Og det litt utrolig når at en vet at det man står overfor i denne saken, det en kommisjon der flertallet har funnet at bevisene så svekka at de ikke står seg i forhold til en dom. Men han likevel blir han altså sittende. Og hva tenker Viggo om at han blir sittende? Viggo tar dette med stor ro. Han vet at han kommer ut til slutt, men at det skjer i sjøen og at han må vente, det noe han har lært seg å gjøre gjennom de 20 årene dette overgrepet har pågått mot ham. Var dette forventet? Ja, man hadde ikke utelukket dette. Det noe som man vet når man holder på med denne type saker. Så vet man at det ikke alltid at man får medhold i det man holder på med. Men til slutt vil man få med. Og hvordan blir veien videre nå? Men nå veien videre den at vi anker til Høyesterett, og så vil Høyesterett ta stilling til om vilkårene for at han skal være fengslet fremdeles etter stedet. Og så i etterkant av det så må jo Riksadvokaten på et eller annet tidspunkt ta stilling til om han vil risikere en svær rettssak som går over flere måneder for å bevise Viggo Kristiansens skyld. Det tror jeg ikke. Jeg tror det blir en rask rettsmøte med en påstand om frifinnelse. Takk til deg, Arvid Sjølund. Olav Rønberg, vi hører at Arvid Sjødin sier at de anker til Høyesterett. Det var heller ingen overraskelse, så får vi se hva Høyesterett vil gjøre med saken. Da er det vel et par ukers tid på å skrive en anke, og så får vi jo svaret fra Høyesterett noen uker etter det. Og vi hørte han si at Viggo Kristiansen var forberedt på dette utfallet, og det måtte han jo være. Dette var nok ingen stor overraskelse, selvsagt. Og det er forståelig at man ville begjære en løslatelse, men det er også forståelig at lagmannsretten kom til et motsatt resultat. Da ville merke et flertall av dommerne i lagmannsretten. For nye seere så løslattes ikke Viggo Kristiansen stod litt stilt der, ikke foreløpig. Hva er det som skjer, eller hva er veien videre nå? Ja, i tillegg da, til at Høyesterett skal behandle akkurat dette med løslatelse, som for så vidt en mindre del av hele sakskomplekset her. Det viktige er hva Riksadvokaten vil gjøre med selve saken. Vil han kjøre en ny rettssak mot Viggo Kristiansen i Borgarting lagmannsrett over mange uker, med full vitneførsel, med forklaring fra Kristiansen, med forklaring fra meddømte Jan Helge Andersen, og så videre. Eller vil Riksadvokaten samtykke i en frifinnende dom, slik at Viggo Kristiansen da blir løslatt som en fri mann, og da med det erstatningsoppgjøret det vil få som konsekvens, og da står man jo overfor en rettsskandal i så fall. Det er det mest spennende i denne saken, og i tillegg så skal man da avgjøre om Viggo Kristiansen fortsatt skal sitte på forvaring ute på Ila. Den fristen løper ut til høsten, og da må påtalemyndigheten også finne ut hvordan de angriper det. De anker altså til Høyesterett nå. Hva er det som skal til for at han løslates? Da må Høyesterett gjøre en ny vurdering i så fall, men jeg litt usikker på om Høyesterett faktisk gjør en reell vurdering av om han skal løslates, eller om de gjør en vurdering av tolkningen i saken og sender den tilbake til lagmannsretten. På stående fot så klarer jeg ikke å si det, men det er klart at her har lagmannsretten delt seg. Det har vært 2-1 dommere. Det kan være et argument for at Høyesterett også tar saken til vurdering. Man har da tolket ulikt, blant annet dette med gjentagelsesfare. Flertallet av dommerne i lagmannsretten mener at det fortsatt er en gjentagelsesfare, at Viggo Kristiansen fortsatt vil utgjøre en trussel mot samfunnet, mens mindretallet tolker det på en annen måte. Og så har man da sett på hva kommisjonen skriver, og kommisjonen skriver at det er en rimelig mulighet for at Viggo Kristiansen vil bli frifunnet med de bevisene og det bevisbildet man har i dag. Men det kan jo heller ikke utelukkes at han var gjerningsmannen, og kommisjonen tar for så vidt ikke stilling til skyld eller ikke skyld, og flertallet i lagmannsretten har da også lagt vekt på hva kommisjonen skriver rundt det. Om Høyesterett nå velger å si at han skal løslates, er han en fri mann? Hvis Høyesterett løslater han, så slippes han ut og kan hentes av sin far på Ila ganske kort tid etter en slik avgjørelse. Nå vil det ligge en måned frem i tid minst, vil jeg tro, før Høyesterett har behandlet saken. Men det er klart, la oss si at han blir løslatt da, nå. Og så kommer saken til full behandling igjen, og han blir dømt på nytt, så vil han jo igjen bli pågrepet og satt inn til videre soning. Så det er ikke slik at han vil bli løslatt for godt heller, dersom han slipper seg Høyesterett nå. Men om det skjer, er det et helt åpent spørsmål. Takk så langt.
For to måneder siden bestemte gjenopptakelseskommisjonen å se på Baneheia-saken på nytt. Det snart 21 år siden to små jenter ble funnet voldtatt og drept I, et mye brukt friluftsområde utenfor Kristiansand. En varm maidag I år 2000 var de to veninnene, 10-åringen Lena og 8-åringen Stina Sofie, en tur oppe I Baneheia for å ta seg en kjapp dukkert. De kom ikke tilbake den kvelden. Den første natten så, så jeg for meg at en av dem hadde brukt foten, og den andre prøvde å hjelpe, og så hadde jeg blitt trøtt og sovnet. Og jeg hadde jo håpet hele tiden. Men så kom ut på lørdagen, så kom jo tanken, kan det være at ikke jeg får se Stine igjen? Store letemannskaper lette etter småjentene, og saken ble fulgt tett I media. Etter to dager ble det gjort funn. Jentene ble funnet under en furubusk, tildekket av kvister. Da kan jeg bekrefte at vi klokka 20.37 fikk melding om at to døde jenter funnet I Baneheia I Kristiansand. Historien om de to jentene rystet hele Norge, men man hadde ikke noen gjerningsperson. Etterforskningen tok lang tid, og først 4 måneder etter at jentene ble funnet, ble 19-åringen Jan Helge Andersen og 21-åringen Viggo Kristiansen pågrepet og siktet. Andersen innrømmet det ene drapet og sa at bestekameraten utførte det andre. Det var Kristiansen som lokket jentene med spørsmål om de kunne hjelpe til med å finne en katt med kattunger, forklarte Andersen. Kristiansen ble dømt som initiativtager og hovedmann. Dommen fastslår at drapene ble begått for å skjule voldtekt. Kristiansen har aldri godtatt dommen og har hele tiden sagt at han uskyldig. Den første straffesaken ble anket helt til Høyesterett. Kristiansen har prøvd å få gjenåpnet saken 7 ganger. Det var det mye omtalte DNA-beviset som ble avgjørende for gjenopptakelsen av Viggo Kristiansens sak. Flertallet I kommisjonen mente at Kristiansen kunne blitt frifunnet dersom lagmannsretten I 2002 hadde vært kjent med de nye bevisene. DNA-funn I Baneheia-saken sensommeren 2000 banet vei for pågripelsen av Jan Helge Andersen og Viggo Kristiansen. Vanligvis jo sånn at en DNA, det jo da et sikkert bevis I en sak. Men over 20 år senere mener flertallet I gjenopptagelseskommisjonen at DNA-beviset mot Viggo Kristiansen ikke holder. DNA-analysene som viste to gjerningsmenn tilbakevises fra eksperter I Norge og utlandet. Kommisjonen mener DNA-analyser fra 2010 svekker Jan Helge Andersens forklaring om hva som skjedde, og å anse som nye bevis. Hvis du da dømt på et DNA-bevis som ikke holder mål, ja, da sier det seg nesten selv at da må retten få lov til å ta stilling til resten av uttalsene for å kunne vurdere saken på nytt. Et bevis som fikk begrenset betydning I dommen var mobilbeviset for at Viggo Kristiansen ikke var på åstedet. De to meldingene som Viggo Kristiansen sender, som han sender selv, på det tidspunktet må han ha vært utenfor området. Eller mobiltelefonen har vært utenfor drapsområdet. Altså, som jeg vitnet I rettssalen I dag, så det svært lite sannsynlig at SIM-kortet eller mobiltelefonen har befunnet seg på drapsstedet på det aktuelle tidspunktet. DNA-analysene trumfet mobilbeviset for 20 år siden. Men nå mener gjenopptagelseskommisjonen at mobilbeviset vil få større betydning. Vi skal høre hva bistandsadvokaten til de etterlatte Håkon Brekkhus sier om avgjørelsen. Nei, den ble mottatt med glede, og det en klok og fornuftig avgjørelse. Og jeg ser det at lagmannsretten har lagt avgjørende vekt på hensynet til samfunnsvernet, og det en vurdering jeg deler. Men når du forelegger en begrunnet tvil fra gjenopptagelseskommisjonen om dommen, det riktig da at Kristiansen skal sitte I fengsel videre? Jeg tar dette som et signal om at det kommer til å bli en full ny prøving av bevisen I saken, og at saken kommer opp igjen I sin fulle bredde. Og da mener jeg at det riktig at han fortsetter det program han på frem til saken kommer opp. Og så det varslet at Sjølien og Kristiansen vil anke dette videre til Høyesterett. Hva tenker dere om det?
Ja, det har de jo rett til å gjøre, og da blir det en prøving der, men vi ikke noe nervøse for det. Hvordan har familien det med tanke på denne prosessen som nå? Ja, det klart de lettet. Det en vanskelig tid for dem, så, og det jo et syn vi deler, så det ble mottatt med glede. Ja. Olav Rundberg, vi hører at de etterlatte de mottar beskjeden med glede. Ja, det heller ikke så overraskende. Det klart at de fryktet nok en løslatelse, for de dette en veldig tung prosess, hele denne gjenopptagelsesprosessen, og det å ikke vite hva riksadvokaten lander på, det å ikke vite hva man ender på med løslatelse her. Det lett å forstå at de etterlatte har det tungt, og det skal vi også huske når vi omtaler denne saken, men så det også lett å forstå. Viggo Kristiansen og hans forsvarere, de har fått medhold i gjenopptagelseskommisjonen, og da prøver de selvsagt de mulighetene de har rett til. De anker også til Høyesterett. Hva det som vil skje i Høyesterett? Jeg har fått litt bistand fra sidelinje her på det juridiske i Høyesterett, og slik det ser ut så vil Høyesteretts ankeutvalg på tre dommere ta en slik anke til behandling. Men Høyesterett vil ikke selv avgjøre om Kristiansen skal slippes eller ikke. Høyesterett vil vurdere om saksbehandlingen, om lovtolkningen i lagmannsretten har vært riktig, og hvis de mener at lagmannsretten har gjort noe feil, så vil de sende saken tilbake til en ny behandling i lagmannsretten. Så det da to alternativer i Høyesterett. Enten at anken avvises, Viggo Kristiansen blir sittende, eller saken blir sendt til lagmannsretten for en ny behandling, og da må lagmannsretten på nytt vurdere om han skal løslattes eller bli sittende. Og nå var det dissens i avgjørelsen i lagmannsretten. En dommer mener at den skal løslattes. Ja, det som bistandsadvokaten her var inne på, at dommerne har sett forskjellig på dette med samfunnsvernet. Flertallet mener at Viggo Kristiansen fortsatt utgjør en trussel for samfunnet dersom han løslates nå, mens mindretallet mener at det argumentet ikke godt nok. Og så har man da sett på gjennomtagelseskommisjonens avgjørelse, der kommisjonen blant annet sier at det kan ikke utelukkes at Viggo Kristiansen gjerningsmannen i Baneheia, og det har man også støttet seg på da, og angår flertallet i lagmannsretten. Når kan man forvente at man ser en ende i denne saken? Det et godt spørsmål. Nå vil vel da Høyesterett, jeg tror det tar et par uker å skrive en anke, så vil Høyesterett ta den til behandling deretter, og angår løslatelsen. Så om en måneds tid har vi kanskje en avgjørelse om løslatelsespørsmålet. Men selve hovedspørsmålet, skal det bli en ny Baneheia-rettssak, eller skal Viggo Kristiansen frifinnes? Der vil Riksadvokaten tidligst konkludere før sommeren, jeg vil kanskje tro først etter sommerferien. Og så vil da i så fall en ny rettssak tidligst starte ut på vinteren, antageligvis ikke før etter nyttår. Så det ganske mange steg her, og det vil ta lang tid før vi får en endelig avgjørelse. Med mindre da Riksadvokaten kaster kortene og samtykker i en frifinnelse, da jo Viggo Kristiansen en fri mann i august. For å følge den røde tråden her, spørsmålene er jo mange, og jussen er vanskelig i denne saken. Det pågår tre prosesser samtidig. Og det er jo komplisert, og det er upløyd juridisk mark, for Viggo Kristiansen sitter jo på forvaring på Ila fengsel, og den forvaringstiden er i ferd med å løpe ut, så egentlig må påtalemyndigheten gå til retten og be om at forvaringen skal forlenges, men kan de gjøre det når gjenopptagelsespørsmålet ikke avklart, og hva hvis han løslates i mellomtiden, er det jo mindre som tyder på at det vil skje. Men her ligger mye opp til påtalemyndigheten, statsadvokaten og riksadvokaten, og komme noen avgjørelser her. Var utfallet i dag overraskende? Jeg vil si at det hadde blitt mer overraskende hvis han hadde blitt løslatt nå, nettopp fordi gjenopptagelsessaken ikke avgjort. Den har ikke vært i retten, Riksadvokaten har ikke flagget sitt syn, og det hadde kanskje vært overraskende, og det lett å forstå at også de etterlatte mener det, at det ville vært overraskende og belastende fordi dersom han ble sluppet nå. Kanskje litt overraskende at lagmannsretten hadde delt seg i et flertall og et mindretall. Vi har snakket om det flere ganger i løpet av denne sendingen, men hva det som skjer videre i denne saken nå? Nå skal da Viggo Kristiansen fortsatt sitte på Ila fengsel. Der blir han. Vi hørte at faren hans nærmest var på vei til å sette seg i bilen i dag og kjøre til Ila for å hente han. Nå blir det ingenting av det, men noen uker fra eller til spiller neppe noen rolle for Kristiansen. Vi hørte også forsvareren hans si at han var forberedt på det. Så skal anken skrives, sendes til Høyesteretts ankeutvalg. Høyesteretts ankeutvalg kan enten forkaste anken, eller sende den til ny behandling i lagmannsretten.
Og så parallelt med dette pågår det noen ny etterforskning. Vi vet at det satt på etterforskere I Oslo politidistrikt som har overtatt saken, som skal gjøre noen nye avhør blant annet, andre etterforskningsskritt. De skal sende alt dette til statsadvokaten I Oslo. Statsadvokaten skal sende en innstilling til riksadvokaten om han mener saken bør prøves for retten på nytt, eller om den bør, man bør samtykke en frifinnende dom. Og så det opp til riksadvokaten personlig, riksadvokat Jørn Sigurd Maurum, og da lese alle sakens dokumenter, lese vurderingene fra påtalemyndigheten I Oslo, og så må riksadvokaten til syvende og sist avgjøre om man skal gå for en ny rettssak med full vitneførsel over mange uker, eller om man skal samtykke en frifinnende dom. Det egentlig der slaget står, og den avgjørelsen får vi da som sagt tidligst før sommeren. Hvis han nå blir frifunnet, hva skjer da? Ja, da vil han bli løslatt. Da vil man stå for en rettsskandale, vil det bli sett på som, fordi han da ble dømt og sonet mange, mange år I forvaring. Da vil han stå til inntekt for et større erstatningsbeløp for alle disse årene I fengsel. Og han vil da de facto være en frimann ganske raskt, hvis riksadvokaten lander på den konklusjonen. Og det spørsmålet vil jeg si ganske åpent, og hva riksadvokaten vil lande på der. Det er vanskelig å komme noen spådom der, men jeg tror... Hvis riksadvokaten går for en ny rettssak mot Viggo Kristiansen, så må riksadvokaten være overbevist om at det vil føre til en ny dom. Jeg tviler sterkt på at riksadvokaten vil gå for en ny rettssak dersom det tvil om bevisene vil holde. Og hvis det blir en ny rettssak, hvor lang tid vil en sånn type rettssak da? Det kan ta flere uker, 68 uker kanskje, da vil man føre mange av vitnene på nytt. Det viktigste vil da bli en ny forklaring fra Viggo Kristiansen. Jan Helge Andersen, som jo ble dømt og ferdig sonet, må møte og forklare seg på nytt. Kriminalteknikere, politietterforskere må møte og forklare seg på nytt. Vitnene må møte. Det ikke alle vitner som I stand til å møte I retten slik de gjorde for 20 år siden. Da må man lese opp vitneforklaringene fra den gang, eller politiavhørende fra den gang. Man må gå gjennom obduksjonsrapporter, tekniske rapporter på nytt. Og det jo da ventet at advokat Arvid Sjødin, hvis man ender opp med en ny rettssak, så vil nok advokat Arvid Sjødin og hans medforsvarere kjøre ganske hardt mot politiets etterforskere, de som etterforsket saken. Den gangen. Det vil ikke bli noe lett oppgave for de å møte som vitner i en ny rettssak. Skal straks høre hva Arvid Sjødin... Ja, vi skal faktisk høre hva Arvid Sjødin sa da han fikk beskjeden nå I stad. Den første kommentaren jeg har at denne ankes til Høyesterett. Det det første. Det andre jeg har det at den avsagt under dissens. For den ene lagmannen mener at Viggo Kristiansen skulle løslates, og at det ingen grunn til å holde han fengslet. Og så har han da flertallet I denne avgjørelsen, som da bygger på en kriminalomsorgsrapport fra 16. januar, altså 2 dager før gjenåpningen, som bygger da på at Viggo Kristiansen en drapsmann, at han har gjort det som da bygges på i dommen, og at han da utgjør en sikkerhetsrisiko. Og det litt utrolig når at en vet at det man står overfor I denne saken, det en kommisjon der flertallet har funnet at bevisene så svekka at de ikke står seg I forhold til en dom. Men allikevel blir han altså sittende. Og hva tenker Viggo om at han blir sittende? Viggo tar dette med stor ro. Han vet at han kommer ut til slutt, men at det skjer I sjøen og at han må vente, det noe han har lært seg å gjøre gjennom de 20 årene dette overgrepet har pågått mot ham. Var dette forventet? Ja, man hadde ikke utelukket dette. Det noe som man vet når man holder på med denne type saker. Så vet man at det ikke alltid at man får medhold I det man holder på med. Men til slutt vil man få med. Og hvordan blir veien videre nå? Nå veien videre den at vi anker til Høyesterett, og så vil Høyesterett ta stilling til om vilkårene for at han skal være fengslet fremdeles etter stede. Og så I etterkant av det så må jo Riksadvokaten på et eller annet tidspunkt ta stilling til om han vil risikere en svær rettssak som går over flere måneder for å bevise Viggo Kristiansens skyld. Det tror jeg ikke. Jeg tror det blir en rask rettsmøte med en påstand om frifinnelse. Viggo Kristiansen blir ikke løslatt nå. Det bestemte Borgarting lagmannsrett I dag. Du kan lese mer om denne saken på våre nettsider nrk.no. Vi tilbake med flere nyheter klokka 17 på gjensyn da.
en podcast fra NRK. Plutselig så smeller det. Alle rutene knuste, se på dette der! Låser dere her! Det var som en krigszone på utsiden. Så kom meldingen om skyting på utsiden. Ingen trenger å si noe, du bare skjønner at noe helt sinnssykt alvor. Det var faktisk begynt å renne øya. Hvorfor det ikke noen sirener eller noe som helst der? Hør hele historien 22. juli i appen NRK Radio. Perhaps education is to draw the best out of children. We should go to Corfu. Hi, can people want a taxi? No! Yeah. Amur and Burrow try to create a new and better life for the Greek paradise of Corfu. We have no money. Mother, this is not a bonus. I know, I presume that's why we're here. Amur and Burrow's Greek.